Da jeg var 23 år, så oppdaget jeg mitt gründergeni. Jeg hadde faktisk aldri veiledet en gründer eller bedriftsleder før da. Men møtet med gründere som var full av guts og ideer og pågangsmot, det ble starten på et langt kjærlighetsforhold. Jeg oppdaget raskt at jeg har en helt egen evne til det å se det verdifulle i mennesker, i hver enkelt, hvilke talenter og potensialer som den enkelte gründeren har. Og ofte på en måte som de selv ikke var klar over. Gjennom de nå over 20 årene som jeg har jobbet med gründerveiledning, har jeg fått utrolig mange tilbakemeldinger på akkurat dette her. På at det er et gründertalent jeg har, og se andre sitt gründertalent. For meg er møtet med en ny gründer magisk. Og når jeg ser gleden i øynene til en ny bedriftsleder eller gründer, som oppdager seg selv og ser seg selv og bedriften sin i et nytt lys, så blir jeg lykkelig. Dette her er virkelig drømmejobben. Da jeg var 15 år, så flyttet jeg mitt første fjell. Jeg hadde en slitsom periode der jeg hadde dårlig selvtillit, var veldig mye redd og usikker. Akkurat da var det ganske fjernt for meg selv at jeg kunne ha noe særlig geni eller talent på noe som helst. Og en dag så følte jeg meg virkelig trengt opp i et hjørne. Og det var jo da vendepunktet kom. På et eller annet forunderlig vis så klarte jeg å finne en styrke i meg selv som jeg ikke visste jeg hadde. Jeg klarte å finne noen nye løsninger, noen nye muligheter som jeg ikke hadde sett før. Og jeg tok tak i situasjonen og mestret den. Det som jeg trodde var umulig, var faktisk mulig. Og det ga selvtilliten min et skikkelig løft. Da jeg håndterte denne vanskelige situasjonen og flyttet et fjell, som jeg kaller det, så førte det til at jeg gikk videre i livet med en annen innstilling. Jeg tenkte plutselig at ingenting var umulig. Bare jeg brukte kreativiteten min, jeg brukte den indre styrken som jeg har, og øvet og trenet. Det gjorde at jeg begynte å gjøre de tingene som jeg før hadde vært redd for. De tingene som jeg før hadde vært usikker på. Ingenting var lenger umulig. Jeg kunne klare hva som helst. Og de neste årene så brukte jeg veldig mye av tiden min på å lære meg nye ting, og prøve ut hva som ikke det jeg kanskje var litt redd for. Det ga meg stadig nye mestringsopplevelser, og det ga meg et veldig stor tro på at ikke bare jeg, men også andre kan klare så utrolig mye mer enn det vi egentlig tror. Derfor så lurer jeg på, drømmer du om å bli mer anerkjent for den kompetansen og de ideene du har? Sliter du kanskje med å fortelle omverdenen hvor dyktig du egentlig er? Og er du redd for at din idé, ditt konsept og din bakgrunn ikke skal bli forstått av andre? Kanskje synes du det er vanskelig å sette pris på deg selv? Kanskje synes du det er vanskelig å sette rett pris på konseptene dine eller produktene dine? Vi er opptatt av hva som er din drøm, og hva du ønsker at den drømmen skal gjøre med livet ditt. Det er viktig at det er du selv som definerer hva er suksess for deg. Hva er det du har lyst til å lykkes med? Og lykkes med bedriften din. Vår jobb er å hjelpe deg på denne reisen. Og den jobben gleder vi oss veldig på. Sånn at du kan finne fram til å lære hvordan du kan ta i bruk det som er genuint hos deg, ditt supertalent og det unike av din bedrift. Vi har nemlig tro på at du kan finne ditt gründergeni. Lett oss hjelpe deg.